bokbad med Tonje Bø Birkeland. Vi sitter nå inne i Preus museums utstillingslokaler, hvor du deltar i utstillingen Portrett av vår tid. Tonje, du er utdannet på Kunst- og designhøyskolen i Bergen. Ja. Mm. Og så har du jobbet med dette prosjektet The Characters siden 2008, stemmer det? Ja. Ja. Mm. Har du lyst til å fortelle litt om prosjektet, liksom hvordan det startet? Og ja, det er, jeg tror det jeg startet på å studere foto og kunst, da, så hadde jeg to sånn, hovedinteresser, som var portrett og landskap, eller egentlig det å være ute. Mm. Og så visste jeg at jeg hadde lyst til å, hadde vel lyst til å få til et prosjekt som jobbet med det, og det lå nok i bakhodet. Men det måten selve prosjektet startet på med karakter nummer 1, Aline Victoria Birkeland, var egentlig et kurs som jeg hadde på skolen som tok for seg fiksjon og virkelighet, og hvordan fotografiet på en måte ble sett på som et bevis da, på at man for eksempel har vært på månen. Og så det som jeg egentlig satt igjen med fra det kurset var jo også sånn inntrykk av at alle disse sterke historiske figurene alltid var menn. Mm. Og savnet kvinnen i det da. Og sånn ble jeg egentlig The Characters til, at det skapte kvinner. Og så tror jeg også at det var helt sånn, da jeg var liten, så visste jeg ikke om jeg hadde lyst til å bli fotograf eller forfatter. Jeg hadde på en måte to interesser der. Så jeg tror nok også det å kunne få lov å jobbe både med fotografi og historiefortelling var veldig utslagsgivende for hvordan liksom, arbeidsmetodene mine ble til da. Mm. Mm. Og hvordan startet du da? Nei, altså jeg startet faktisk egentlig med et prosjekt som ble til med å gå inn i portretter av Amundsen og Nansen og norske polfarere, og så gjøre disse til kvinner. Og det var litt interessant, for det var før jeg hadde sett Marie Høeg og Bolette Berg sitt prosjekt, for de egentlig gjorde det samme 100 år før. Så, men så ble det litt for mye et innendørs prosjekt for meg. Og jeg hadde også lyst til å jobbe, måtte utfordre meg selv mer fotografisk. Så da bestemte jeg meg for å jobbe med kvinnelige alter egoer fra fortiden som jeg tok med ut på tur. Da. Og det som var veldig viktig for meg var at det ikke var Photoshop, men at det faktisk var at jeg måtte erfare det landskapet som de skulle erfare, sånn at det ble en sånn performativt element i portrettene også da. Mm. Mm. Ja, for det er jo en veldig viktig del med at du er på disse turene, ja. Og du er, det er en fysisk prosess, altså ja. Du, det er en anstrengelse. Ja, og den har også blitt en større og større del av prosjektet. Altså egentlig sånn, dette prosjektet var nok kanskje det aller første prosjektet, karakter nummer 1, Aline Victoria Birkeland, det gjorde jeg på Svalbard, og litt på Vestlandet i Norge. Og der ble det jo litt sånn at jeg sa at hun var på forskningstokt, mens jeg selv kjørte snøskuter. Og da jeg gjorde karakter nummer 2, Tuva Tengel, i Godbjørken, så var jeg veldig opptatt av at det ikke skulle være helt sånn, men at jeg faktisk skulle gå visse distanser i ørken for å fotografere. At vi kjørte med bil der hvor jeg gjerne kunne flydd, og gikk der hvor jeg gjerne kunne kjørt med bil også. At det ble mer en sånn lang reise i en måned i ørken, sånn som jeg også skriver at karakter nummer 2, Tuva Tengel, gjorde da. Mm. Og så da jeg reiste med de neste prosjektene, så ble på en måte den fysiske utfordringen en større og større del av prosjektet. Så dette som er karakter nummer 4, Anna Aurora Astrup, som det prosjektet ble skapt i en seilbåt på kysten av Øst-Grønland, og vi seilte fra Island over til Grønland, så det var jo det første prosjektet hvor på en måte farkost og alt var helt realistisk i forhold til karakterens tid. Hva gjør det med på en måte selve karakteren og ditt arbeid som fotograf, at du tar den lange reisen og opplever ja, tingene med lik da, på den tiden? Ja, jeg reiste jo på det, både her og i Godbjørken og mange prosjekter siden, så jeg reiste og brukte min mor som assistent og fotograf. Og hun har også jobbet mye med fotografi selv, og jeg er utdannet billedkunstner. Og det har nok vært veldig viktig, for i visse situasjoner er det umulig å jobbe med stativ, så da må jeg ha noen som kan, på en måte, vi tester bilder, og gjerne bytter plass foran kamera og alt dette her. Og det som vi begge to ser, er at det gjør nok noe med prosjektet, på en måte, at jeg ikke har kunnet vaske håret på 2 uker, eller at det liksom har gått 200 kilometer, det er
det får et gjenskinn, altså det tegner seg i ansikt og hår og hud og alt, så du får en mer forbindelse. Med det første prosjektet så fikk jeg av og til spørsmål om jeg var photoshoppet inn i snølandskapet, mens i de nyere prosjektene så ser folk slite i bildene, så de spørsmålene er kanskje ikke så opp i dagen da. Og jeg tror også det gjør noe med meg at det går livet mitt og karakteren sitt liv, det blir en sånn vekselvirkning, de går veldig i ett av og til, så de alter egoene blir jo nesten meg i prosessen og motsatt. Ja, på hvilken måte viser det? De fortellingene jeg skriver da, de er jo ofte ting jeg erfarer på reise i 2018 eller 2020, som da på en måte får et avtrykk og blir en del av fortellingen i 1934 eller 1936 eller 1900. Så det blir jo en sånn erfaring i landskapet på tvers av tid, på sett og vis da. At de landskapene, den naturen jeg oppsøker, er såpass urørt og uforandret av at tiden går. Så i boka her, som vi sitter med også, som du har gitt ut, så skriver du mye disse fortellingene, sant, om karakterene. Så det at du reiser og er på tur, det på en måte gir fortellingen også, vil du si. Ja, altså det er litt forskjellig, for det er jo også noe som kanskje er litt sånn fint å nevne for betrakteren, er jo det at hvert prosjekt i The Characters er jo et nytt prosjekt. Ja. Hvis ikke tror ikke at jeg hadde klart å holde på fra 2008, så arbeidsmetoden og tilnærmingen er litt ulik. Så med karakter nummer 1, Aline, som vi kan godt finne fram, så skrev jeg egentlig hele fortellingen hjemme på studio i Bergen, og tok også fotografier rundt Bergen og testet. Og så reiste jeg til Svalbard egentlig med en ferdig fortelling. Så synes jeg det bildet her, det er jo tatt på Gullfjell utenfor Bergen. Ja, det ser du også på titelen. Mens videre serien, så fotograferte jeg også på Svalbard. Og der hadde jeg en hel fortelling i forkant før jeg dro. Og det som på en måte ble utfordrende med det, var at jeg følte noen ganger at jeg nesten illustrerte en fortelling med fotografi. Og det ville jeg jo unngå. Så i de senere prosjektene så har det alltid vært en tanke at den fortellingen blir til på reisen. Ja. Så jeg har en biografi om en kvinne, så jeg ser for meg en personlighet, og kanskje visse personlighetstrekk fra meg selv, og fra historien, fra historiske kvinner, som jeg vil trekke inn. Men selve fortellingen og opplevelsene, det blir til på reisene. Så det blir litt som at jeg skriver min egen dagbok nærmest, og noterer meg ting. Og så prosesserer jeg det materialet og skaper en fortelling når jeg kommer hjem etter reisen. Og dette er også i... Ja, dette er på Hardangervidda, og det er på Svalbard. Og det vi har sett i disse første bildene er også at det er bilder av din mor, er det ikke det? Ja, altså det er ikke bare du som er foran kamera, for som regel er det deg. Ja. Kan finne et av de bildene. Ja, det er det som i starten så brukte jeg min mor, og jeg brukte også min kusine i noen bilder, for å skape en sånn følelse av at tiden gikk. Og det som var litt sånn fint og morsomt med det, var jo det å innse at min mor ikke nødvendigvis hadde så lyst på den rollen. Så da jeg fikk et stipend og muligheten for å være i en kunstnerbolig på Svalbard, så var det bare for meg da. Så da måtte jeg dra alene og dro med min daværende samboer som assistent i stedet for på den reisen. Men da ble det bare meg som var kvinne som jeg kunne fotografere. Men det var alltid en tanke om at det var mine alter ego, men det at det kun var meg som figurerte i bildene, det begynte da litt sånn i prosessen, begynte å innse at det kunne fungere da. At alder på sett og vis kan vises på en annen måte, og at også nødvendigvis ikke trenger å være det har en livsfortelling og et livsløp, så trenger ikke nødvendigvis fotografien å være fra hele. Det kan gjerne være fra en reise, sånn at det ikke trenger å på en måte illustrere at tiden går. Så prosjektene har blitt mye mer performative etter, egentlig fra karakter nummer 2 i Godbjørken. Ja. Hvordan forbereder du deg til en sånn reise når du arbeider før? Ja, det er veldig mye research, både i, for jeg velger jo gjerne både et geografisk sted og en epoke. Jeg sier ofte at jeg finner et historisk hull. Jeg finner liksom
lese og finner et sted jeg har lyst til å reise til, men også en epoke som er interessant å problematisere på det stedet. Og i den prosessen så jobber jeg både mye med å lese i bøker, og lese biografier fra kvinnelige fotografer, eller kvinnelige forskere, eller polarheltinner som har reist i nåtid i det samme landskapet, men ikke minst historisk, og kanskje ikke nødvendigvis i det samme landskapet, men for å liksom leve meg inn i den tiden. Og så samler jeg også opp kostymer, og det er mye sånn leting på eBay, og ser på auksjoner og prøver å få tak i akkurat den blusen, eller akkurat den drakten som jeg har lyst på. Mens med første prosjektet så ble mye av objektene plukket ned fra min egen bestemors loft. Ja, for det er en veldig viktig del av prosjektet, det er for disse gjenstandene, har jeg inntrykk av. Så dette er da litt fra familie? Ja, altså det som er fint her egentlig, at det er litt begge deler, for det er liksom skifeller fra min oldefar og bestefar hadde de, og så er det et album som jeg har funnet og satt inn bilder i. Men så er det også en bluse som jeg har funnet i en antikvitetsbutikk, og så er det min oldefar sitt bestikk, og også min tror det er grandtante sine hårbørster. Og så her er sånne steiner, og de er fra Bergen Museum, fra de naturhistoriske samlingene. De er jo pusset opp nå, og da kvittet de seg med en del materiale. Og da fikk jeg steiner som jeg hadde lyst på, da, som på en måte var fra Svalbard og fra Norge. Og disse her også er magasinskuffer som tidligere ble brukt av Bergen Museum. Så da jeg stilte ut karakter nummer 1 første gang, så var det på Bergen Museum i krypten. Så sånn fant nok de ut at jeg kunne tenke meg disse tingene når de skulle kvitte seg med dem. Ja, det er greit å ha med kontakter. Ja. så det er mye, men det blir mer og mer spesifikt etter hvert, at det, i de nyere prosjektene har kanskje savnet en viss type bekledning, og så finner jeg noe, og så leter jeg, det heter det, den type anorakk. Ja, det er navnet, og så leter jeg rundt på eBay helt til jeg finner det. Så jeg har mange prosjekter gående der. Hva tenker du om disse navnene til disse personene? Hvordan jobber du med det? Ja, de er satt sammen ofte av, kan jeg ta utgangspunkt i for eksempel Anna Aurora Astrup, som er bak oss. Så er da Anna, det er nok den som jeg sier at de fleste av mine kvinnelige forfedre på begge sider har nok Anna eller Anne i navnet sitt. Så det kommer på en måte fra min egen familie. Og Aurora er jo fra Aurora Borealis, som er nordlyset. Og så er det også Aurora Arctica, som er den seilbåten som vi reiste med til Øst-Grønland. Og Astrup er fra Eivind Astrup. Fordi at jeg tar også utgangspunkt i mannlige helter, da. Og så nok litt at han kom ofte i skyggen av Amundsen og Nansen, når jeg leste sånn historisk litteratur, da. Så da trakk jeg frem det etternavnet. Og også fordi at jeg visste litt om hans familie, så det var en sånn mulighet for å lage en sånn kusine, da. Ja. Ja. Det som er veldig spennende prosjektet ditt, er jo nettopp det du snakker om nå, at du tar utgangspunkt i noe som er skjedd, eller er kjente personer, eller noe som er relevant, altså, du snakker om tidligere oppdagere og kjente personligheter, og at du er fysisk på reisen, så du fremstår veldig autentisk, de personene. Samtidig så har du de bildene som er i farger, og på en måte gir det sånn brudd. Kan du utdype litt det, liksom, dette med den historiske... Ja, jeg tror jo det brydde, det handler litt om at jeg jobber jo fortsatt analogt da med mellomformatfilm, så i det fotografiske landskapet så befinner egentlig bildene seg mellom meg og karakteren i tid, altså jeg bruker på en måte 1970-tallet sin fotografiske teknikk egentlig, selv om jeg gjerne skanner og printer, så har jeg jo faktisk et fysisk arkiv, noe som har vært litt viktig for meg, at et fysisk arkiv med film, ikke bare harddisker eller en sky. Hvorfor er det viktig? Nei, jeg tror nok det handler litt om den liksom, samleren i meg. At jeg liksom bygger opp en serie med alt jeg går. Og nå har jeg også med Bertha Bolette Boyd, som er karakter nummer 5, bestemt meg for at hun skal følge. For hun
Det var et prosjekt jeg startet i 2016, og der har jeg bestemt at jeg skal følge meg videre når jeg begynner nå på de neste karakterene, så skal jeg fortsette å fotografere henne. Og det er nok litt det samme tanken om denne tiden som går, at det er et fysisk arkiv som på sett og vis er likt hele veien. For da jeg begynte å fotografere i 2008, så var det fortsatt veldig naturlig å jobbe med mellomformatfilm. Jeg kunne fortsatt ikke oppnå helt den samme kvaliteten og følelsen med å jobbe digitalt. Men så er det nok også litt praktisk når du er på telttur i 3 uker. Altså det er ganske greit å ikke skulle ha med batterier eller lade opp batterier. Det er ganske greit å jobbe analogt. Hvordan står disse karakterene? Du har jo snakket litt om dem. Jeg tenkte de karakterene i forhold til hverandre. Du har noen 5 karakterer. Hvordan på en måte ser du de i forhold til hverandre? Det er jo litt sånn, de er jo på sett og vis ganske sånn adskilt fra hverandre, og når de treffer andre mennesker på sin ferd, så treffer de enten fiktive personer, eller de treffer faktiske, historiske skikkelser. Da. Men jeg ser jo for meg at de kan på en måte kombineres, de kan ses som en, nesten som en sånn figur også, hvis du bare ser på fotografiene, at det liksom beveger seg litt sånn på tvers av historien. Men jeg er veldig interessert i kvinnens posisjon, ikke bare i Norge, men generelt kvinnens posisjon i verden mellom første og andre verdenskrig. Det at kvinnen faktisk var ute og jobbet, fordi når mannen var i krig, så var det et behov for at yrker ble overtatt. Og også synes jeg det er veldig interessant hvordan vi, når vi tenker tilbake på det vi kaller gamle dager, så ser vi egentlig for oss stereotypiene fra 1950-tallet med kvinnen som stelte hjemme, mens det egentlig ikke var en realitet før Første verdenskrig heller. Så jeg synes også det er en sånn litt fin, det fiktive er selvfølgelig på en måte min kunstneriske frihet, den er jo viktig å ha i prosessen for meg, men det er kanskje enda viktigere å liksom sette søkelyset på at kvinnen stelte faktisk ikke bare hjemme i 1900, eller 1910, eller 1920, eller 1930. Det er på en måte noe vi har, det er en måte vi liker å gjenta historien, og noen må tross alt ta seg av barna, men det er jo faktisk sånn at kvinnen var veldig mye ute og jobbet. Så du stiller på en måte et sånt litt spørsmål til historiefortellingen, altså hvordan historien blir fortalt, altså, kvinners rolle i den. Det er jo, altså vår historie i dag, det er jo veldig tydelig at den er fra den hvite manns perspektiv. Det er jo ikke bare kvinnen som er marginalisert. For meg blir på en måte kvinnen et symbol på de marginaliserte i historien. Så, og jeg tenker jo, det er jo mer du leser, jo mer skjønner du hvordan det å være hvit og det å være mann gjør at du på en måte får av en sånn solid posisjon, mens skiller du deg ut fra den liksom figuren, hvis du er farget eller hvis du er kvinne, så er du kanskje ikke så selvsagt forbilde da, tidligere. Og det er jo noe som ser mer og mer at det jeg trodde jeg fant opp, det eksisterte faktisk. Og det er jo da, sånn som tidligere som jeg nevnte, Bolette Berg og Marie Høeg, men det er jo ikke minst Elisabeth Meyer, som ble på, hennes fotografier ble jo liksom sett på som noe vi ikke trengte å ta hensyn til. Så det er jo fint å sitte her på Preuss museum, hvor det er, ja, det er veldig relevant. Ja. Hvor disse fotografiene faktisk ligger. Ja, og er. Ikke sant? Ja. Vi hadde et bilde til her, som jeg tenker symboliserer litt den kvinneskikkelsen, da. Den oppdageren. Det var her. Også litt sånn, den som oppdager verden, altså det er jo også en rolle som kanskje er litt problematisk også, med å være en oppdager, og det å, absolutt, selv om man er kvinne. Ja. Være en europeisk oppdager, og det er noe jeg liker å sette litt sånn søkelyset på i teksten, at disse kvinnene på en måte går inn og ut av den rollen, for det er en sånn problematisering at de på en måte har lyst å få til noe, og gjøre noe sånn som en mann kunne gjort, men samtidig kanskje stille spørsmålstegn ved hele koloniseringen av verden. Der har jeg jo liksom ulike tilnærmingsmåter med de ulike kvinnene. Men for eksempel Anna Aurora Astrup, der har jeg jo i fortellingen at hun navngir fjelltopper. Og det er fjelltopper som fortsatt ikke har navn i dag, så der fikk jeg jo spørsmålet fra Siggy, som var skippet på båten med reisingen, om ikke jeg hadde lyst til å navngi de fjellene. Og da sa jeg, nei, jeg har på en måte litt lyst til at det skal være
et valg hun tar med som hun tviler på, sånn at det aldri kommer navn på disse fjelltoppene. Så det er jo noe som hele tiden, som fortsatt en dag i dag foregår. Men det som jeg ser når jeg reiser rundt nå, det er at i stedet for at Vesten koloniserer grupper av mennesker for å ha billig arbeidskraft, så koloniserer vi i større grad naturressurser. Så det er jo på en måte noe som i aller høyeste grad foregår, men det er noe det mer snakker om olje og vannkraft enn det snakker om menneskelig arbeidskraft. Men det går jo utover menneskene som lever i de landskapene, så det er jo noe som vi fortsatt holder på med. Så kolonihistorien er vi fortsatt med å skrive i dag. Så det er jo også en av grunnene til at jeg synes det er interessant å jobbe med the characters. Kan du, når du er på tur og på reise, kan du oppleve det litt? Altså det du snakker om nå, at du faktisk er fra et vestlig land og er privilegiert. Absolutt. Det er veldig forskjellig. For eksempel i Bhutan, så er det jo så øde landskap jeg beveger meg gjennom, at det er for meg en følelse av at det, hvis du møter noen der etter en uke, mer eller mindre alene med din egen, de som jeg reiste med, og du møter noen på veien, så er det jo mer sånn at et menneske møter et menneske, at du rett og slett er veldig glad for å se noen, og at de også er veldig glad for å møte deg. Og da føler man seg kanskje ikke så veldig sånn som den hvite mann som kommer trampene. Men selvfølgelig, så, sånn som da vi var på Grønland i den seilbåten, så var vi, da så vi på radaren vår at det var ingen andre egentlig rundt oss, annet enn en sånn survey-skip som lett etter olje. Og da var det veldig den følelsen av at den delen av Øst-Grønland er faktisk forlatt av de som bodde der, inuitene som bodde der, som jobbet med hvalfangst. De har forlatt den delen av Grønland, og det eneste som foregår der i dag er vårt inntog for å lete etter olje. Og det, da føler du deg ganske sånn, oi, skulle jeg egentlig vært her overhovedet? Men jeg prøver også alltid å gå litt i dialog. Det er sikkert derfor jeg også reiser så på sjeldent jeg gjør, men heller oppholder meg litt lenge på hvert sted. Det er for å prøve å komme litt under huden på samfunnet og gi måtte, den lokale fortellingen litt plass i bøkene da. Og i fortellingene. Jeg tenker, altså, du har jo disse prosjektene som du stiller ut, men så er det jo den boka, og jeg blir litt opptatt av selve materialiteten, altså hvordan den er formet, og grunnene til de valgene som er gjort. For du har sikkert jobbet tett med designet på akkurat det. Så vi kan jo starte med coveret. Anette Laurent som er designer, og jeg har jobbet veldig tett på den boken. Og vi har kjent hverandre lenge. Anette har kjent meg fra før jeg jobbet med The Characters. Så vi har nok noen av valgene er nok ting vi bare har snakket om og ønsket oss, og også selvfølgelig sett på eldre bøker, og dette er litt grove materialer, det kom fra sånne ekspedisjonsdagbøker som vi har sett, som gjerne sikkert er bundet inn flere ganger, og som har en sånn røff lin på utsiden, og den liksom røde tråden i fortellingen, og også det litt feministiske perspektivet, gjorde at vi syntes det var ganske lett å gå for den røde The Characters logo da. Og den blir jo også med videre. Den er ikke utenpå. Jeg lager en ny bok nå. Den er ikke på forsiden av den boken, den rødfargen, men The Characters logoen vil på en måte alltid ha den rødfargen da. Og så er den også med inn i boken som en sånn rød tråd. Ja, for du ser det er en åpen binding, og så har du den røde tråden. Og det er også en sånn åpen binding, og også en del av de andre valgene som er gjort i boken handler om dette med forholdet mellom fiksjon og virkelighet i fortellingen min, at jeg ønsker at konstruksjonen og fiksjonen på sett og vis skal være synlig. At ikke det skal ses som et historisk dokument, men at det på en måte skal ha et moderne preg av vår tid også. Og den røde tråden som er med videre er jo litt et sånn grep som gjør at du ser at det ikke er en historiebok, det er en artistbok. Jeg synes det er veldig interessant det du sier, for når jeg kikker gjennom boka så merker jeg at jeg leiter et hva er autentisk og hva ikke, at man umiddelbart på en måte prøver å finne ut av det. Og det er nok litt derfor også at du må vri boken, at noen bilder er ene veien og noen bilder er andre veien. Det er jo et lurt grep i forhold til å få mest mulig plass til hvert enkelt fotografi, men det er også litt for at du skal tråkle deg gjennom boken, at liksom, du må snu og vende litt på den og undersøke den litt som et objekt da. Det skal jobbes litt med. Og så har du også en liten disse rosa sidene bak her, med veldig mange små bilder. Jeg tror det er Endnotes, som egentlig er en sånn
fotnote eller endeindeks for hele boken. Og der har jeg for eksempel på karakter nummer 1 av Line Victoria Birkeland, så har jeg da min egen, for det har jeg sagt alltid, og det mener jeg fortsatt, at jeg hadde, characters hadde ikke blitt til hvis ikke det var fordi at jeg oppholdt meg så utrolig mye ute oppe på fjellet som liten, sånn at jeg på en måte liker litt å fryse og liker å forholde meg til naturen da, i all slags vær. Så der har jeg altså tatt et litt sånn utvalg fra mitt eget familiealbum, fra min egen barndom. Og her ser jeg litt, jeg ser meg en liten test, som er fra min familie, fra min oldemor. Og så ser du på en måte meg med min venn Dag, som også vokste opp på fjellet, altså vi er fortsatt gode venner, så det er jo veldig kjekt. Og så ser du, jeg har sett ulike tursituasjoner da, i pulken og på ski. Og så her er fra karakter nummer 2, Tyva Tengel, fra Godbjørken, og her er det rett og slett det jeg kalte for behind the scenes, altså det på en måte hva som foregår på andre siden av kamera, der jeg iscenesetter bildene mine. For det var jo av og til faktisk mennesker til stede, og ting som skjedde bak kamera, og det er jo det jeg også snakker om, å ta inn den lokale siden av fortellingen. Og det føler jeg at jeg er til stede både i bildene, men ikke minst i tekstene. For det jeg tenkte på når jeg ser bildene, at det ikke er bilder av mennesker, det er deg, ikke sant? Så det er Ja, og det er litt noe som jeg ønsker å, også, at jeg trer inn i den rollen, at ikke det er den hvite kvinnen da, i mitt tilfelle, som kommer og fotograferer og portretterer mennesker på et sted, sånn som jeg ser det i mitt blikk, men at det faktisk er mitt blikk på landskapet og liksom min opplevelse av å reise der. Men jeg synes jo det er, altså jeg er jo fotograf, og synes jo det er veldig spennende å møte mennesker og avbilde de også. Og gi de en liten plass i prosjektet da. Mm. Hvis du skulle, jeg tenker litt sånn avslutningsvis, hvis du skulle valgt en av disse karakterene som du liksom har et spesielt kjært forhold til, kan du si noe om det, eller har du på en måte like stor viktighet for deg? Nei, altså, den aller første karakteren, Aline Victoria Birkeland, har jo en sånn stort plass for meg nå, selv om fotoserien er minst, og den kanskje er på en måte det som er mest ulikt meg i dag, fordi at jeg kan lese den fortellingen, og så kan jeg på en måte se at det er et portrett av den jeg var for så lenge siden, altså for 12 år siden. Så det er jo liksom både skremmende, men også noe som står meg litt nært da. Men sånn akkurat nå så tror jeg nok at Bertha Bolette Boyd, som jeg på en måte fortsatt jobber med, står meg veldig nært, for det er et prosjekt som har vært med meg i veldig mange år, fra 2016. Og jeg har jo på en måte latt Bertha få lov å gå gjennom alle de tingene jeg selv har gått gjennom, så helt avslutningsvis i boken er det til og med bilder av Bertha som gravid, fordi jeg selv var gravid med min egen gutt. Og det er jo selvfølgelig noe som gjør at jeg tror at Bertha Bolette Boyd kommer til å stå som en veldig sånn sterk. Det er kanskje, det er ikke sikkert hun blir med meg videre i hele kunstnerskapet. Jeg kommer sikkert til å få et behov for å liksom legge det fra meg og gå videre. Men det gjør nok at Bertha står meg veldig nært, og jeg tror også at hennes fortelling har også våget, og på en måte, det er så å si min dagbok, men tilbakeført til 1930-tallet. Så det er veldig personlige erfaringer som på en måte beskrives i hennes fortelling. Mm. Men den er jo ikke en del av The Characters-boken, den kommer i en helt egen bok, som faktisk går i trykk nå. Ja. Litt forsinket av korona, men okay. Ja, den har vært ferdig en liten stund. Men, ja. Den ble egentlig sånn med vilje forsinket, fordi at jeg innså at jeg ikke kunne reise. Ja. Så tenkte jeg at da har jeg lyst til å sitte og bearbeide materialet, og på en måte bearbeide tidligere reiser, enda grunnigere enn det som på en måte var første dømme i boken. Mm. Så spennende. Så den gis ut i år? Eller? Ja, den kommer til å bli, den skulle egentlig bli gitt ut på i Shanghai, på ABC Art Book Fair i år, men så blir det nok en litt sånn forsinket, gi den litt sånn stillferdig ut i år, og så forhåpentligvis kunne reise til Shanghai neste år. Ja, lykke til med det. Tusen takk. Ja. Takk for samtalen. Jo, tusen takk. Veldig kjekt.